De spurte om jeg hatet innvandrere og sånn, så svarte jeg noe ja da. Pass med seg om vi snakker med meg i scenen, for nå jeg og du. Dette er mer enn ille. Du har vel ikke så mange flere sjansen igjen nå. Vi med 5-10 år tilbake i tid. Lenge før PlayStation og legge seg fri. Du vet, hugga historie hele dagen lang. Og du skulle sett hvor fort vi sprang når klokka klang. Skoleuniform og tyn i deg dran. Internatet. Pakk sekken med penal og timeplan. Internatet. Skravle i timen, du blir slengt på dør. Tro meg, ikke alt var bedre før. Internatet. Ikke alt var bedre før. Elevene har vært på internatet i snart en uke. Her bor og lever de som på 50-tallet, med strenge regler og tøff disiplin. Etter 4 uker skal de ta realskoleeksamen fra 1955. Men selv om soverommene er enkle og trange, og sengene ukomfortable, er det ikke lett å stå opp klokka 7 om morgenen. Et kvarter senere enn vanlig, og det er for at du skal få litt bedre tid. Det er ikke for at du skal sove lenger, men for at du skal slippe det stresset på badet. Så kom dere opp. I hver korridor er det kun en vaskeservant som elevene må dele. Den daglige dusjen de er vant til fra 2005 er sårt savnet. I gamle dager, så, eller på 50-tallet når de dusjet en gang i uka og sånn, nei, det hadde ikke vært noe for meg i hvert fall. At de bare dusjet og badet en gang i uken synes jeg var helt utrolig ekkelt. Jeg hadde ikke greid å overleve egentlig, hvis jeg ikke har toalettnappen der. Å komme her og ikke dusje på 6 dager, det er ille altså. Er det bare jeg som ikke bruker å Husmor og helsesøster Karin har ansvaret for elevenes hygiene og helse. I dag skal hun undervise i et fag som på 50-tallet var nytt og kontroversielt, men som i dag kanskje er litt utdatert. Ja, vær så god sitt. I dag skal vi ha forplantningslære. Gud vet hva det er, skulle jeg si. Det var et fag jeg ikke visste eksistert, for å være helt ærlig. Og det kan jo sikkert bli veldig interessant. Forskjellen på kvinner og menn, det er at kvinnene har det meste av sine kjønnsorganer innvendig i maven. Forplantningslære, det er jo ikke noe vi kalte seksuallære på skolen. Så jeg forstod ikke helt hva det var. Jeg trodde det var planter vi skulle snakke om, men så begynner folk å si at det er seksuallære. Det har jo vi tross alt hatt i 7. og i 9. Så har guttene da dette litt annerledes enn oss kvinner. Dere har mer det utvendige. Her er det vi kaller skrotum. Her inne, her ligger testiklene deres. Og da er det veldig, veldig viktig, når det er sagt, at renslighet hos gutta er veldig viktig. For hvis ikke det blir vasket og holdt i orden, så kan det bli infeksjoner. Jeg så det var ganske mange røde ansikter og sånne ting på rekken. I en bok her som har om forplantningslære. Og da vil jeg at en av dere skal lese litt fra den. Og da tar jeg Ulrikke. Først, så du skal lese litt her, hvordan vi må se på dette med seksuelle uvaner
Så da vil jeg at du skal komme opp her, Ulrikke. Ja. Det blir vitenskapelig fremholdt at en overveiende prosent av barn i en eller annen periode er borti det som kalles onani. Særlig er det alminnelig blant gutter. Virkningen av onanien på barnesinnet er høyst forskjellig. For noen har det ikke noen sjelelig betydning. Uvanen forsvinner, og tanken på den også. For så vidt så visste vi jo alt dette fra før, ja, men det var akkurat dette her med at det er en sunn onaner og alt. Så du skal ikke kunne være borti eller noe som helst, liksom, for seg selv, liksom, hverken jenter eller gutter. De fleste begynte jo å le av det, for de tar så spørsmål så utrolig rart, liksom, i forhold til nå. Så liksom, nå er det liksom sunt å gjøre det, ifølge liksom de filmer vi har sett, liksom, sånn som vi har fått på skolen. Da er det sunt å gjøre det helt naturlig, du må gjøre det ofte, og det er viktig at du gjør det også, liksom. Noen ganger snakker større barn om dette med sin lærer, og de kommer da med bebreidelser mot foreldre og lærere som ikke har snakket med dem og fått dem vekk fra onanien i tide. Det er bare helt sinnssykt. Jeg klarer ikke å sette meg inn i at de faktisk fortalte unger at det var en synd å onanere. Jeg blir bare helt tullet, du. Så er det nødt til å si noe om homoseksuelle personer. En må forklare dem at det kan være en fysisk utviklingsfeil som gjør enkelte mennesker seksuelt unormale. Og det kan også være mennesker som er forført av homoseksuelle. Disse prøver da å ofte få makten over barn og unge, mens de enda forstår lite av det og er lite motstandsdyktige. Det er nødvendig å advare det mot slike mennesker. Den leksjonen vi nettopp hadde om seksualitet og sånne ting, da, det var skikkelig snål. Altså, jeg skjønner ikke at vi har kommet så sinnssykt langt. Og at ikke det går an å være homofil, nei, det henger ikke sammen. Altså. Det var litt sånn merkelig stoff som sto i boka her, men vi synes det var veldig morsomt å høre på. Og det var, jeg tror vi får noen morsomme timer med, i det faget fremover. Etter at Daniel og Kjetil sluttet på skolen har to nye elever funnet veien til Løvenborg. Det er Gunnar fra Oslo og Kristoffer fra Odda. De to blir ønsket velkommen av husmor Karin. Velkommen til Løvenborg skole. Dere kan vente her. Jeg forventer jo at det blir noe å oppleve, så klart. Og at det blir litt annerledes enn vanlig skole. Da kan dere følge meg. Men før de får møte de andre elevene, må 2005-klærne byttes ut med en ukomfortabel skoleuniform, og håret klippes kort. Hvem som var i slekt med hvem, fordi familien var så viktig. Og de kaller vi de historiene for ettersagaer. Og i og med at... Da blir vi avbrutt. Når de kom, liksom sto i døren, så bare, åh, yes, for nye folk, kjempetrivelig. Dette... Det er Gunnar, og det er Kristoffer. Så da får du ta og plassere dem. Da har vi to ledige plasser bak der, så kan dere finne dere hver dere står. Grunnen min til at læreren kan være ganske strenge. Jeg synes det er fint at vi er to, for han opplever akkurat det samme som meg. Da. Det er kult å få inn nye folk. Nå har vi sett de samme trynene dag inn og dag ut. I klasserommet og sånn, det var... Da var jeg skikkelig nervøs. Hvor kommer du fra? Oslo. Hvor er det? Ulla. Gunnar, han er jo også fra Oslo Vest, da. Kjempegøy. Så får Wilhelm en utfordring. Har du med noen ting som du egentlig ikke skal få lov til å ha med? Shampoo og sånt, dritt? Ja, for ikke jeg bruker det. Alt som du bruker nå, liksom, og du ikke bruker på 50-tallet, hjemme en. Det er helt jævlig, liksom. Det er helt jævlig. Jeg, han er en som tør å gjøre meg. Det er så kjedelig, skjønner du mer? Det blir kjedelig. Det blir kjedelig, så du må finne på noe om dette. Jeg håper jo at de kommer til å behandle meg som akkurat som de andre. Og at jeg glir inn i klassen. De kom jo rett inn i en gruppe da, som er dannet. Og det er jo tøft, men jeg synes jeg var ganske flink og tok dem imot med åpne armer. De fleste jentene på 50-tallet gikk rett inn i husmoryrket etter fullført skolegang. Husstellære var et viktig fag, og alle nye hjelpemidler måtte læres. Et dampstrykejern krever sin spesielle teknikk, og det må læres.
Og så gjenstår det å se da, om dagens unge piker har like stort potensial til å bli dyktige husmødre. Ja, nå skal vi høre, og vi skal ordne dette her. Noen av dere skal stryke, dere sier det er tre strykebrett, så noen skal stryke forklene sitt til i morgen. Noen skal vaske. Altså dere, hvorfor dere lærer dette her? Hvorfor vi tar opp dette på skolen her? Det er jo fordi at dere skal bli gode husmødre. Jeg skal ikke ha karriere, jeg skal være husmor. For guttejenta Kristina er det hele ganske meningsløst. Nå i husstelltimen så skulle vi vaske tøy og så stryke forklær og... Det er jo... Det er helt greit. Altså, det er jo bare latterlig. Og så er det sånn her, ja, det er jo det der skal begynne, det er å bli stor husmødre. Sånn, skikkelig innstilt. Hva skal jeg ta opp i, sa du? Såpe? Såpe? Ja. Jeg kan ikke vante det. Hvor mye da? Helt opp? Nei, jeg sa det i sted, nå må dere høre etter. Jeg sa sånn cirka en halv kopp, kanskje litt over. Men jeg tror du må ha litt mer vann. Sånn, ja, den var fin, takk. Sånn, så løser du det godt opp. Ja, du må ta opp i der, men du, den koppen skal du ikke ta opp i der. Kjempebra. Du må bruke den, ja. Og da står du ikke sånn. Når du står sånn, du står bak der. Ja, det er veldig viktig. Sånn. Hallo. Vi hadde husstilsimme. Og det var noe av det mest lettest jeg har vært med på. Altså, herregud. Altså, jeg skjønner at det er 50-tallet, men jeg glemmer det. Når hun sier at man øver til å bli husmødre, og da... Men husmor er kul, altså. Det er dritkul. En som man kan le her, og læreren i hvert fall. Marie sliter med strykingen og skjønner ikke hva som er galt, før Ida oppdager en vesentlig feil. Du, det var jo ikke... Du må... Den blir bare mer og mer krøllet. Marie, hun begynte å stryke, og så hadde hun glemt å ta i stikkontakten. Så hadde ikke hun sett at den var ute da, så strøk hun videre. Så sto der og strøk og strøk. Jeg stod der og strøk i sikkert 10 minutter et kvarter, for jeg merket noe. Jeg skjønte ikke helt hvorfor det ikke hjalp, da. Men jeg tenkte jeg bare var veldig dårlig på stryk, jeg. Ida og Rakel er også skikkelig kule. De henger sammen og er litt tuppen av lillemor i skolegården. Vi er skikkelig desperat, skjønner jeg. Vi må ha ansiktsmaske her. Ja, for det er jo nødvendig. Det er det! Jeg og Rakel, vi synes det er skikkelig ille å være her. For de har jo ikke noe slags kosmetikk i det hele tatt. Så tenkte jeg kanskje, nå kan vi gjøre noe morsomt. Bjørn innbiller jentene at most banan i håret har samme effekt som sjampo med fruktekstrakt. Så fikk vi jo det megatipset av Bjørn da, som sa at vi kunne ta banan i håret. For det var veldig, skulle gjøre det veldig glansfullt og fint og... Det ser ut som spitt, Bjørn da. Hvis ikke jeg hadde blant å kjøre nå, så skriker jeg. Nei, Rakel, hva har vi gjort? Vi går ikke ut! Jo, det går ut! Det går ut! Æsj! Og det... kommer jo aldri ut igjen, for det var masse biter og klissete og helt grusomt, så vi vasket håret i 3 kvarter. Kom en liten tåre for håret mitt. Det er heldig, altså. Håret mitt, det betyr alt for meg. Ja, jeg har aldri spist banan. Det blir jo bare mer fiksjon der, da. Det kan bli håret på banan, så blir det. Ja, men at vi har fiksjon, altså. Blant innviktsvitsene ble enda morsommere med. Men så nå har de stort bananhår. Herregud. Hvor dumme er vi da? Ja, men hør, banan i håret. Banan er sunt, banan er frukt.
Banan klistrer seg fast i... Ja, men hallo, det står jo ingen merkelapp. Ikke bruk banan i øret. Ja, faen er det mulig. Man må lide for skjønner. Du skal seriøst gjøre det. Kommer jeg til å ta banan i øret. Det er noe din. Ulrike, gå ut, ok? Siden vi er blonde, så har vi fått beskjed om å ta andres råd. Så da må vi nesten bare gjøre det. I Buskerud ligger Røyken. I Røyken ligger Årås. Og langt oppe i lia i Årås, der ligger Bergveien 25. Her bor jeg, Rakel Ingerine Borgund. Noen synes kanskje jeg er litt vertete, men det er Rakel. På skolen så er jeg vanligvis snill og grei, men noen ganger så kan lærerne bli litt irriterte. Jeg trenger skjønnhetssøvnen min, og hvis jeg får muligheten så kan jeg sove veldig lenge. Men det er akkurat. Det er tid for matematikk igjen, og denne gangen underviser lektor Døhl i geometri. Ved siden av norsk var matematikk det viktigste faget i realskolen. Ida har ikke hatt matematikk siden ungdomsskolen, og sliter med å følge med. Jeg har sånn sint dårlig matte. Jeg ser bort de fleste, eller gir ikke å følge med i mattetimen til Døhl. Jeg orker ikke å løfte blikket i timen engang. Det er også varmt i klasserommet, og for noen er det tøft å gå på skolen midt på sommeren. Vi har mangel på motivasjon til å for eksempel gjøre matematikk her. Jeg er vel kanskje en av dem som gruder meg litt for matta. Jeg synes matta er helt grei. Tegnet overfor, søk omfor. Jeg tar en... Jeg sliter jo kanskje litt i matte, jeg har sagt det før til skjevet læreren. Jeg liker ikke geometri. Jeg sliter i geometri, sorry ass. Så jeg liksom sier, kan jeg sette meg bak? Hvis du ikke, og så sier lektor Døhl, nei, du får ikke, du må sitte foran. Ja, greit, da sitter jeg foran, da spør jeg meg, for jeg ikke skjønner det. Men jeg vil ta ved konstruksjonen, sitte med en... Vi hadde egentlig noen lekser. Men jeg fikk jo det aldri til, liksom, fordi det matte er ikke noe jeg egentlig takler. Og i og med at alt er mye vanskelig, og nå så klarer ikke jeg å få det med meg. Så var han bare sur og sa at passer min også blitt ødelagt. Eller ikke ødelagt, men han mistet sånn liten skrua som skulle holde bly på plass. Ja, Elena. Det er noen grann bly av spesserene. Jeg mener, passerene. Han mistet sånn slå igjen med det. Sånn at bly der dekker med oss hele tiden. Ja, hvor har du gjort av den da? Jeg vet ikke, men. Du skrur videre, det forsvinner bare. Nei, men du må skru den til. Da har du altså mistet en del av... Men vi tar bare den løst her. Ja. Da må du skru den til. Ja, men det er jo ikke noe... Nei, men den har vært der, og du har da mistet den. Jeg skal... Ikke min feil, det er en feil. Noe. Nei, det er din feil at du ikke har hatt utstyret ditt i orden. Dette er din feil. Liksom, jeg ble så sint at jeg begynte å grine, liksom. Det skal være en sånn stang gjennom her, så skal holde på det bly på plass. Ja. Det vekker. Du kan bare den skrutingen der igjen. Du kan bare den. Har du sjekket rundt pulten din, da? Det blir ikke det lenge siden han har vært sånn. Jeg tror det var noe galt med han, men jeg kjenner ikke en passer og sånn. Gud, jeg er så sykt. Seriøst, jeg hater den læreren. Jeg gitt inn fine passeren din, men jeg gitt inn. Mitt mål er å klare å takle skolen fra 1955 og i måned. Jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å stryke av matte. Vaskeekte indianere i Oslos gater. Nyheten gikk som en løpebil blank ut av gata, men da de kom til, var indianerne forsvunnet inn i hagen til den amerikanske ambassadøren. De er medlemmer av... På 50-tallet gikk man av huset for å se folk fra andre kulturer om en annen hudfarge. De underholdt og moret oss, men kom disse fremmede for nær, var skepsisen stor. En frykt som vi i 2005 dessverre ikke er kvitt. Vi hadde jo en konfrontasjon i dag mellom David og Tonane om rasisme og sånt. De spurte om jeg hatet innvandrere og sånn, så svarte jeg noe ja da. Ja, men jeg ble skikkelig provosert at han gidder å komme her og tro at han bare kan komme her og så si at, at han ikke liker utlendinger. Det kan han drite i å tro at han kan si. Han sier at han ikke liker innvandrere fordi de kommer og tar penger fra de norske folk, så sier jeg til han. Beklager, for jeg synes jeg ikke er enig i det, fordi vi bor jo i et av verdens beste land, et av verdens rikeste land. Og når vi lever så bra, så er det folk andre land som uheldigvis ikke har det så bra som oss. Og da synes jeg det er greit at noen av dem kommer bort hit. Tor Arne! Grønne til Tor Arne, eller? Han er i rommet. Spørsmålet om for å si at jeg er der.
Så da det. Hvis du en gang bare en gang til går og sier til folk at det er skam at jeg er her og sånn. Nei, jeg sier ikke at du er skam. Men i hvert fall det synet som vi har forskjell er veldig stor. Og da bare si at jeg passer på neste gang du snakker med meg. Det ser jeg nå. For nå er jeg og du. Ja. Greit, fordi vi har helt forskjellig syn og jeg blir irritert, men... Ja, men det er ikke noe vits å komme her og være uansett. Nei. Nei, han har et syn av... Han har et syn av forandrer ikke synet sitt. Selvfølgelig kan han forandre. Ja, men han vil ikke. Alle kan forandre synet sitt. Du kan, men det som er poenget er at du kom til her i en gruppe, og så da kan ikke du komme her med og så si, jeg liker ikke utlendinger. Det blir for dumt, det, må du skjønne, det skjønner du, sant? Men jeg ville aldri sagt det høyt for sin gang. Da blir du utlendet. Eller da blir det du som går imot deg, for ingen andre her som mener det. Sant? Det er det jeg prøver å si til deg. Jeg har lyst til å flytte fra hverdagen også. Jeg oppfikser meg sine, vet du. Så jeg har lyst til å flytte fra hverdagen, for jeg har gått litt fra plassen. Jo, hver dag, vet du, så blir det sagt dere der. Hver dag. Så... Hvis du hadde bodd i Oslo, så hadde du kanskje ikke hatt det i siden. Nei, ja. Ikke sånn, sier det. Og så er jo kameraten min sitte og snakke om dere hver dag, da. Jeg synes det er helt for jævlig når jeg tenker meg om noe, hvordan vi har sett på ham. Jeg har faktisk lyst til å forandre det synet, for at det er helt dumt, det er helt jævlig dumt. Det synet jeg... Jeg kan forstå at David ble litt lei seg på grunn av det jeg sa. Etter samtalen her så har jeg forandret syn på alt. Her var det en som vann over 10 millioner i lotto. I hverdagen. Her bor jeg, Tor Arne Øvrum. Det begynner litt råning. Når jeg kjører moped så henger jeg sammen med kameratene mine på Bobum kjøpesenter. Men for det meste så sitter jeg hjemme og spiller. Det er ikke mye bråk med meg, nei. Du fikk meg til innenfor deg. Hør du? Ja. Er du gym da? At det har skjedd feil i alle årene. På akkurat det siden som jeg snakket om i sted. Mener du det? Ja. At liksom mennesker er mennesker? Ja. Ja, hvis du mener det, så... Jeg kan ta deg hånda på, jo. Ja, det er bra. Jeg lir meg for det jeg sa også. Ja, det går bra. Når han kom og sa unnskyld til meg, så jeg så på trynet han mente det, og at han var liksom, ikke, jeg skal ikke si han var nær gråten liksom, jeg så på fjeset hans at han var alvorlig. En ting jeg sier, vet dere, å, sorry, jeg mente det ikke, men en annen ting er liksom si, at man sier det med hjertet, at man liksom føler det. Jeg håper han er Tor Arne mener da. For det er det jeg sier, jeg synes. Og jeg, vet du hva, eller du er sånn, unnskyld, det er dårlig ved. Alle som er i hverdag føler det sånn. Du skal ikke gjøre det andre, alle andre gjør. Men hvis han mener at han har skiftet med inn, det er så bra. Han sier jo selv at han ikke likte utlendingen i utgangspunktet, men at han har skiftet syn nå. Og det synes jo jeg er veldig positivt. Dette er mer enn ille. Du har vel ikke så mange flere sjansen igjen. Nå venter jeg jo på straff, og jeg er redd for at denne gangen kan konsekvensene være veldig store. Skolen på 50-tallet var bygget på et kristent livssyn, og de kristne verdiene sto sentralt. I dag er det inspektør Hole som holder andakt, og han forventer at alle deltar i bønn. Du som er i himmelen, hellige vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen, så på jorden. Vi tar det om igjen, for jeg vil ha med alle. Alle sammen. Fader vår, du som er i himmelen. Hellige vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Ok, jeg skjønner at kristens skole er 50-tallet, liksom. Så jeg stilte opp de timene jeg er med, liksom. Men han begynner å forvente at vi skal synge de sangene, og at jeg skal liksom kunne trosbekjennelsen. Altså, det funker ikke. Jeg tilhører en annen religion, men hadde liksom vært... Hadde vært alle religionene, så kan Gud være med, for da lærer jeg litt av alt. Hvis jeg liksom skal bare ha en, da blir det alt for mye for meg. Og forlat oss vår skyld,
som vi også forlater våre skyldnere. Jeg synes det er respektløst hvis det finnes en Gud at jeg driver og leser de ordene, og så trukker jeg noen på det i det hele tatt, liksom. Fordi jeg tror det hele er bare tull. Lektor Larvin underviser i biologi. Hun er streng, men rettferdig. I mine timer er det absolutt stille. Hvis noen prater, så avbryter jeg dere midt. Jeg avbryter midt i setningen og stopper, for jeg vil ha arbeidsro. Teamene er ganske strenge i forhold til hva jeg er vant til. Jeg er vant til å sitte og prate. Og her går vi på skolen for å lære, har jeg på følelsen til. Mens ute der i 2005, så går vi på skole for å få gode karakterer. Putte på det du greier senere. Her kommer ryggvirvelene. Dette her er et bein. Men før i tiden var læreren den faglige autoriteten, og man forventet at elevene fulgte med. Hjertet er en muskel som pumper blodet ut i kroppen. Og dere ser her nede, ser dere at for noen er den gammeldagse læremåten lektor Larvin underviser på veldig kjedelig, mens andre blomstrer. Hvor kommer kullsyregassen fra da, Henrik? Magesyken kanskje, med fordøyelsen. Nei. Det er fint å prøve seg, Henrik. Jeg var ikke så veldig kjeftet, så jeg synes det var veldig deilig egentlig å ha team med henne. Klassen blir litt mer livlig. Håkon? Jeg tror at de forskjellige organene bruker oksygenet som energi, eller som bensin. Du må si det en gang til, også høyt, for det er så bra. Og dette må dere alle kunne fortelle meg neste gang. Jeg sto vel med et nødskrik i naturfag i år. Jeg hater jeg over alt på jorda. Men når det er sånne lærere, så synes jeg det ganske morsomt. Det viser vel kanskje læreren hjemme, at jeg har lært litt, faktisk. Ja, vi skal ha gym med jenten i dag, og jeg tror faktisk at kanskje vi skal øve på dans eller et eller annet. Slik dans de gjorde i 50-tallet. Kanskje vi skal ha ball eller noe senere. Vi starter med litt oppvarming med lektor Larvin. Etterpå så har vi noen parøvelser. Skal vi ha litt turn? Dette er første gang jentene og guttene har felles gymnastikk. På internatet går de på skolen 6 dager i uka. I dag er det lørdag, og gymnastikktimen er siste vanlige skoletime. Gymnastikklærer Jansen gjør inntrykk på jentene. Han virker litt skummel. Han virker veldig skummel. Førstemann tar andre mann på ryggen. Kom an, kom an. Den ene står helt stiv, og den andre tar prøve å vri. Det er morsomt, for da slapp vi å få de aller hardeste testene siden vi var sammen med jentene, for de kan jo ikke presse de like mye. Du skal prøve å holde igjen. Jeg prøver! Er du rolig? Nei, du er så rolig! Det var superkult av gym med guttene. Jeg synes egentlig det, fordi det var mye mer utfordrende. Ok, da prøver vi å slå hjul. Ganske god underholdning å se på de drivende hjula sine. Hele den første uken har det vært over 30 grader, og ingen av elevene har dusjet på 7 dager. Det var tortur uten like. Det var så varmt. Jeg kjente at det rang svetten av ryggen på meg. Det verste med skoledagen i dag. Ikke gymmen i seg selv, men å gymme i den virkeligheten som det var. Gledelig nyhet! Dere skal, fordi det er lørdag i dag, skal dere få dusje! Ja! Vi fikk dusje i dag. Vi hylet i kor. Dette har vi ventet så lenge på å få gjøre. Det er ubeskrivelig for jenter å ikke få dusje på fredag, altså. Å dusje var ikke noe man gjorde hver dag på 50-tallet. Kun halvparten av leilighetene i Norge hadde bad, og så mange som en halv million leiligheter hadde ikke WC. Nordmenn hadde også et meget lavt forbruk av toalettsåpe. Dusja, det var så herlig. Jeg begynte å grine, jeg stod der med tårer, jeg bare, å herregud. Jeg har aldri vært så glad for å dusje. Ikke heller, bare. Å dusje, det var herlig.
Du blir så glad for de minste ting, liksom. Det tar for det som en selvfølgelig vanlighet. Det blir så glad for dem. Ja, for de andre som har vært der en uke, så betyr jo det virker i hvert fall veldig mye. Siden de jubler veldig mye mer enn kanskje meg og ny Gunnar. Ida, du har ubeskrivelig godt. Åh, det var det best. Alt er greit i dag. Jeg er så silly, Anna. Det er den største gleden jeg noen gang har fått i hele mitt liv, tror jeg. Det var deilig. Det var dritdeilig. Jeg har skåret meg to ganger, bare for det. Fordi jeg skal stå litt ekstra lenge i dusjen. Jeg har aldri vært så... Jeg har følt meg så ren i hele mitt liv, jeg. Jo, det har jeg. Nei, faktisk ikke. Nei, ikke jeg heller. Jeg har aldri vært så skitten før jeg har dusjet. Nei, nei. Men det var derfor jeg var så uendelig ren. Åh, det var herlig å dusje. Jeg hadde aldri ventet meg sånn her, liksom. At det skulle være så kraftig. At jeg ville bli så glad for en dusj. Jeg var glad. Vet du hva? Jeg kan så sette pris på å dusje etter gymmen. Nå kom jeg hjem. Kom. Jeg har liksom ikke tenkt. Ok, men da stikk du ut. Yes. Takk. Takk. Nå. Hvordan føltes det? Deilig. Det er liksom dusjen at jeg hadde ønsket livet. Ja. Det var så perfekt at dusjen på dagen etter vi var nødt lurer til noe rest. Jeg hadde ikke fått dusje i dag, så det er dabba. Det var herlig å få vaske av litt banan og litt forskjellig. Jeg tror ingen har noe å klage over nå. Nå er vi fornøyde. Det er helg, og til kvelds står det ostesmørbrød på menyen. Det er helt nydelig. Hvor godt har vi det nå, liksom? I dag har vært den beste dagen. Ja, den dag. Ja. Tenkte vi en dag igjen, så vi klarte oss igjen den første uke. Jeg tror jeg spiste 6 stykker, eller noe sånt. Jeg klarte ikke å slå Theodor, da, som spiste 7. Skål for ukens beste dag. I morgen er det søndag. Og da vekker jeg dere klokka 8, så dere får sove 1 time ekstra. Så skal dere pakke. Dere skal pakke en det står, kommer til å stå en sekk ute på hvert bad, altså en ryggesekk. Der skal dere legge et håndkle hver, pluss badedrakt. Og da tror jeg dere skjønner... Søndagsutflukten går til et vann i nærheten. Jeg tror utflukten blir fin. Det blir litt forskjellig fra det vi har gjort de siste dagene. Nei, jeg håper vi blir kjørt med sånn stilig 50-talsbuss. Men den gode stemningen får et skår i gleden da husmor Karin oppdager at noen av elevene har forbrutt seg mot reglementet. Hun henter lektor Døl og forteller at David, Gunnar og Håkon har brutt seg inn på et rom de ikke får lov å være på. Og så sa jeg det, at jeg var veldig skuffet på dem. I dag hadde dere hatt så mye positivt og så mye fint, og så skal dere ødelegge dagen på dette her. Var det bare du? Nei, det var David og så Gunnar. Hva fikk du lest på tekstet? Nei, jeg gjorde ikke. Fikk du ikke noe straff, da? Hvor lenge var du det? Siden, ja. Hæ? Var det der lenge, liksom? Nei, var det 2 minutter fra kom. Rakker hun jo dette... Ja. Jeg synes det er tøft gjort av de å oppsøke sånn rom, selv om det er ulovlig, liksom. Og de fikk jo se på TV og herrefred, og deilig er ikke det etter jeg ljuger uten noen ting, ikke sant? Hva er det du drept med? Utforsket. Frekk har dere vært. Gått inn på private områder. Dere har ingenting der å gjøre. Det kommer til å bli en reaksjon på dette her. Hva vet jeg ikke? Du skuffer meg, David. Man får et kick, da. Men det er ydmykende blitt tatt, hvertfall for meg. Jeg blir tatt hele tiden. Gunnar, bare følg med de andre. Ja, jeg følte med de andre. Ikke gjør det. Håkon, hvorfor var du med på dette her? Det var min idé at vi skulle
her opp der da. At jeg står jo bak et par andre ting her også. Liksom det er ikke bare det her. Men det er jo Vilhelm og David som har fått skylda for det. Dette er mer enn ille. Du har vel ikke så mange flere sjansen igjen nå. Det er jo stadig vekk nå. Daniel venter jo på straff, og jeg er redd for at denne gangen kan konsekvensene være veldig store. I hvert fall for min del. Helvete, fri ordet dette her. Og han tullingen tror at det er jeg som fikk det til å gjøre det. Jeg fulgte etter de andre. Tulling er du, Gunnar. Jeg vet ikke hva straffen kommer til å bli. Jeg er ny og sånt, ikke sant? Så kanskje jeg slipper noen greier. Kanskje det er vår siste dag sammen? De var jo redde for at de skulle bli sendt hjem av deg, men det tviler jeg på. Det var litt morsomt og litt tett da hvis det går utover turen i morgen. Jeg håper jo at alle får være med. Det fine høstværet har lokket folk ut i skog og mark på jakt etter bær og sopp. I seneste laget kanskje, for mange. For det meste av tyttebærene var nok allerede plukket av andre. Og det var nok bare de færreste som uten å skrøne kunne skryte av... Søndagsturen var obligatorisk før i tiden, og det var nok mange 16-åring som ble dratt med ut på tur frivillig eller ufrivillig. Og i dag våkna vi, og da skulle vi på utflukt, og herlig fredag. Vi kom ut og pakket bare tøy, og ikke sant, det var skikkelig stas. Velkommen til turen, da stiller vi opp her. Jentene stiller opp her, guttene stiller opp der. Nå skal guttene ta utstyret, bortsett fra fiskestengene og hovene. Det tar pikkene. Vi ble hentet av en skikkelig kul buss. Det er noe tøff. Det kan jeg tenke meg å sitte på igjen. Et menneske! Men det var i hvert fall veldig gøy å kjøre og se verden utenfor. Sykt! Herregud! Sjokolade er blar! Her kommer jeg aldri til å oppleve meg. Det er liksom en gang i livet. Nå skal vi ha egg og skje, Olle. Det er faktisk det vi skal. Ja, ja. Jeg er klar. Hvis du mister egget, så står du stille, tar egget opp igjen. Klar, kjør! Ja, gå! Lektor Larvin og lektor Døhl arrangerer tidsriktige leker, og det er tydelig at elevene blir mye mer barnslige og lekende uten alle valgmulighetene fra 2005. Avgjort for jentene, så vi vant. Det var morsomt. Men alle jentene gjør en innsats da. 3x3, hurra for jentene! Ja. Hurra! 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 Der tapte vi. Jeg vil si på grunn av Tor Arne, fordi han gikk hele veien. Og jeg er en jævlig dårlig taper, sånn at jeg er litt sur på han nå da, men det går nok bra. Det er liksom sånn meter i forskjell på høyden og bein og sånn. Det kom jo litt sent, jeg vil si, sist. Det var jo bare en sånn fantastisk tid. Det var null stress, vi var så gode. Det går bra. Start! Nei, det er feil.
Yes! Vi vant jo selvfølgelig. David, Gunnar, Håkon, dere tar matpakken da, så må dere dra tilbake nå. Dere får ikke være med på resten av det som er her ute. Gutta må reise tilbake til internatet for å ta sin straff. Det er jo vandret ut. Det er bare i dag. Kan vi gå i forveien? Mens Håkon, David og Gunnar drar hjem, bestemmer resten seg for å prøve ut badetemperaturen. Å svømme og bade, jeg elsker vannet. Det er deilig. Åh, så fantastisk! Det beste var da han var å bade. Straffen til gutta er å pusse alle skoene på Løvenborg. Sko gikk egentlig ganske greit. Det var ikke noe problem. Ida og jeg er blitt ganske gode venner i siste. Vi er veldig like, og begge er litt sånn dollet og litt blonde. Var du som skulle gjøre det? Ja, men jeg satt bare på min, seriøst. Nei, du som skulle gjøre det min nå. Vi er sånn her. Tilbake på skolen har gutta bestemt seg for å spille de andre elevene et lite puss. Nei, på hjemmesaken din, så sier vi David kastet ut. De gjemmer David og alle tingene hans og planlegger å fortelle de andre at han har blitt kastet ut av skolen. Oi, det er ikke sko! Det er det de har! Men vent! Han har jo faktisk... Nei, er det pakket? Er David selv til? Hva faen? Lea, du da? Når jeg kom opp og så at det var jo ingen saker der som David sine, og David var jo forsvunnet, tenkte jeg, nei, har David dratt? Jeg synes David er skikkelig kul og lager masse liv her, og det har blitt veldig kjedelig her uten han. Men en gang kommer, så kommer Gud som blir da straff. Altså, for at han gjør det alene. Så fikk han all skylda for alt som har skjedd og sånt. Du sendte han faktisk hjem. Ja, han sendte han hjem. Han kødde. Nei. Han kødde, jeg ser på. Han kødde. Jeg ble skikkelig lei meg når jeg trodde David hadde dratt. Da var det sånn, nei, en av familien min har dratt hjem, liksom. Men så hadde han ikke det. Jeg synes det var skikkelig dårlig gjort å si det. Du har vært så glad for å se deg. Nei, ikke heller. Du ser ut som du var... Jeg har ikke trodd det. Nei. Det er strengt forbudt for jentene å være i guttekorridoren, og omvendt. Rakel og Ida blir her lenger enn de andre jentene. Litt for lenge. Dere er ikke på et område dere skulle være. Dere skal på andre siden. Jeg tar det opp med dere efterpå.
Dere har ingenting her inne å gjøre. Nei, greit. Så dere får antagelig en samtale med rektor og inspektør etterpå. Ok. Det er morsomt det, første turen til rektor. Første hva? Du, Erika, jeg har akkurat vært borti guttene to ganger. Og andre ganger jeg er så mye busta. Og dere har det hele tiden, for aldri gjør noen pes. Min? Nei, nettopp. For dere, fikk dere pes? Ja, vi skal direkte etterpå. Dere? Ja. Dritkult. Ingen rektor som kjefter på oss, vet jeg. Nei. Vi må bare dra en lille snu. Ja, vi kan bare. Og rektor. Theodor, han er skikkelig koset, ass. Og han er så morsom og sånn ydmyk og sånn. Jeg liker veldig godt å snakke med Theodor. Jeg liker veldig godt humoren hans, og så er han en veldig kul person. Nei! Vi bare fant hverandre som venner ganske raskt her inne, liksom. Han er den beste venn jeg har her inne, fordi vi kan liksom snakke om alt mulig. Fra sex til kjærlighet på pinnen, liksom. Jeg får aldri ned i vannet i hår! Kongekul, altså, han. Det finnes ingen lik Theodor. I Randaberg dyrkes verdens beste poteter. Det er hjemplassen min, Theodor Littlere. En ekte kjernekar. Venner betyr mye. Og det er meg de kommer til. Jeg har nok tendens til å være litt dumsnill av og til. Det er bare sånn jeg er. Middagen var veldig god med laks. Det er den eneste fisken jeg spiser, så i dag så spiste jeg ordentlig. Jeg kommer tilbake her og får en helt nydelig middag med laks og poteter og smør og... Åh, det var skjønt. Da skal vi ta premieutdeling. Lektor Døhl, vær så god. Ja, den store konkurransen i dag med parløp, sambundte buen og frem og tilbake. Det er aller fleste som kommer til mål, uten særlig skader. Og det var ett par som da var atskillig bedre enn de andre. Den gleden jeg følte når jeg så den sjokoladen, det er ubeskrivelig, for jeg er sjokoman, jeg må ha sjokolade. Ida S. og Wilhelm. Jeg har tenkt å dele sjokoladen med de andre, for jeg setter meg selv i denne situasjonen. Og du må sitte og tenke på og se, kanskje se på at de spiser sjokolade når du har skikkelig lyst på selv. Nei, det er ikke særlig. Det er tre valg til neste gang. Ja, det var mange som var veldig sjalu, tror jeg. Så prøvde jeg å gjøre folk litt misunnelige, bare for morges skyld. Nei, David. Bare nyte det. Sånn ting. Så kan dere en platte med en firkant med andreplassen, da. Kanskje. Skal vi dele det? Ja. Hva sier du for deg? Det blir kul, ja. Etter middag må Rakel og Ida til inspektør Hole. Når rektor er fraværende, har Hole ansvaret på skolen. Han er mildere enn rektor, noe de to jentene er glad for. Rakel, bare det som jeg må påpeke, Rakel, det er at du var på feil rom. Det har du ikke anledning til, og det skal du ikke gjøre. Du skal ha en oppførselskarakter når du går ut av skolen. Hvis du for øvrig viser...
fin oppførsel som ikke hadde fått noe avgjørende betydning, men da må det ikke bli noe annet. Så ikke gjør det her igjen. Jeg bryr meg egentlig ikke svart om ordenskarakteren min. Så dere får bare advarsel da? Ja. Og så kan vi få nedsatt orden oppførsel. Så lenge vi viser en... Perfekt. Jeg har en dag aldri vært, ass. Det er herlig. Vær så god. Tusen takk. Her ser dere hva det skal gjøres. Etter i dag så har alle vært så glade. Jeg synes miljøet er veldig bra, og de to nye som har kommet inn, de har klart det veldig fint, jeg synes det. Jo, nå føler jeg meg helt perfekt. Godt sosialt, jeg synes det. Dagen i dag har vært helt sånn, topp, ass. Men det er ikke normalt for meg å se på et annet. Nei, vi går i butikken og kjører. Det er det vi. Er det ingen fotballgutter som er flinke til å treffe her da? Nei, du, jeg kan ikke se. Kom, jeg gjør det. Det er bare smelt det. Dr. Massing leter etter sin stedsønn i Revelations straks. Gutten blir stilt om for et grusomt valg av sine kidnappere. Enten dreper de ham eller hans mors ufødte barn. Som alltid her på TV Norge, nyheter i Aktuelt 22.30 med været for i morgen like etter. Og 22.40 får vi sporten i kveld med Erik Torstvedt. Kirsty har kommet over en ny diet hun er overbevist om vil bli et vendepunkt i livet. For med deg reality-parodien Kirsty Alley, Fat Actress 22.45. Og 23.25 blir det lokale sendinger med